Vi skal bruke litt tid her I kveld til å ta debatten om debatten. Vi skal snakke litt om hvordan vi snakket sammen. Og til det har vi fått med oss tre som har lang erfaring I manesjen. Kari Elisabeth Kaski, finanspolitisk talsperson I SV. Du har vært med I politisk kvarter 20 ganger. Se der. Sylvi Listhaug, nestleder I FRP. Du har vært med I politisk kvarter 45 ganger. Yes, så mange. Og Torbjørn Røe Isaksen, næringsminister. Du har vært med I politisk kvarter 74 ganger. Fortjener en applaus. Ja. Ja, nå tenker jeg, hva har jeg brukt livet mitt på? Og da lurer jeg på, ta det først da, Torbjørn. Det krevende å være deltaker på politisk kvarter når du har gjort det så mange ganger, eller går det på autopilot? Det veldig annerledes nå enn de første gangene. Jeg tror jeg var med de første gangene da jeg var leder I Unge Høyre. Det mange år siden. Og da forberedte jeg meg veldig godt. Jeg var veldig opptatt av å finne gode spissformuleringer og sånn. Nå det sånn at jeg prøver å forberede meg mellom å levere barna I barnehagen, eventuelt ha med dem til politisk kvarter, og så unngå at det blir for mye sånn kosedyr I ansiktet og sånn før jeg skal inn I studio. Så det annerledes, men man må forberede seg, selvfølgelig. Altså, vi prøver jo av og til I hvert fall å være en litt sånn skummel arena for politikere, og at det skal få bryne argumenter, at det skal møte litt motstand. Og Listhaug, du noen gang nervøs før du går I politisk kvarter? Nei, men han skal være skjerpa, absolutt, og vite hva man skal holde på med der inne. Så det jo veldig viktig å forberede seg godt. Så jeg går aldri dit uten at jeg veldig godt forberedt. Hvor med det, Kari Elisabeth Kaski? Ja, man må forberede seg. Og ofte så det jo mer å forberede seg for å møte programlederen enn å møte motdebattanten. Og så det selvfølgelig forskjell fra de første gangene når jeg var ganske fersk som politiker og ikke hadde snakket om de ulike temaene så mange ganger før. Nå har du det jo litt mer under huden, men man må forberede seg for hver gang. Å være skjerpa, det hjelper jo ikke at det tidlig på morgenen heller. Altså, en 50-åring skal jo prøve å henge litt med I tida og være litt vital, og vi har invitert dere hit, også for å gi oss noen spark på leggen og noen tips om hvordan vi kan gjøre det bedre, og først til det, Kari Elisabeth, tenker du at vi forutsigbare? Ja og nei. Vi vet jo aldri helt hvor programlederen sparker selvfølgelig I studio, men vi kan jo gå inn der og likevel vite noen ganger hva det du kommer til å bli kjørt på. Og da du jo forberedt på det. Så det kanskje forskjellig stil på programledere. Noen har litt sånn silkemyk stil der du fort blir viklet inn og ikke helt kommer deg ut, mens andre kanskje kjører rarere på, og du skjønner at her det bare å være, ja, kjøre hardt på tilbake. Men satt fast kan du bli okke sånn, altså. Listhaug, synes du at politisk kvarter forutsigbar, eller det ofte når du hører på sendingen at du sette brødskive ved halsen og bli kjempeoverrasket over alt vi har å by på. Nei, jeg synes det blir litt så mye repetisjon, litt det samme politikerne, en del det samme tema, så det blir litt grann sånn kjedelig hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg vil gi veldig ros til debatten nå med Fredrik Solvang. Jeg synes at det vitalisert debatten. Ja, det der, ja. Ja, men jeg har lyst til å gjøre, for det første så synes han veldig flink på å finne tema som folk opptatt av. Og I tillegg til det så sparker han I alle retninger. Du vet at når du møter opp der, så kommer du til å få kjørt deg uansett hvilket parti du tilhører. Og jeg mener det sånn debatten skal være. Det der vi har forbedringspotensial her I Saksen? Ja, jeg enig med det Kari Elisabeth sier, at det jo forskjell på de forskjellige programlederne. Og det gjør at det blir ikke forutsigbart på den måten, men det jo litt med, vi kan jo være litt forutsigbare vi også. Sier du det? Jo, men det jo litt sånn, ikke sant? Det jo veldig ofte, særlig når det valgkamp, at man sitter kanskje etter å ha diskutert med den samme personen 7 ganger, og så vet man akkurat hva du selv kommer til å si, hva motparten kommer til å si, og så det ingen som lytter. Jeg tror lytterne merker det også. Altså jeg tror de som hører på, de opptatt av en god spissformulering selvfølgelig, men jeg tror de merker seg politikere som faktisk hører på hva motparten har å si, og prøver å I hvert fall svare på det med et motargument. Og det jo litt sånn tilsvarende noen programledere I politisk kvarter, som for øvrig blant mine favoritter, men
jag ska inte nämna namn men han var på scenen här I stad som jag har någon gång intryck av att man har bestämt sig för att här ska politikern grillas så själv om svaret på frågan nummer 2 var ganska bra så ska du fortsätta med det du har I manuset ditt för detta ska grillas. Du alltså när Dagsnytt jingeln klockan 8 går och dörren till studio blir lukt igen och du är missförnöjd Kari Elisabeth Kaski vad har skett då? Nej, hva har skjedd da? Da gjelder det I hvert fall å være sinnssykt bli I etterkant. Skritt nummer en. Det jo ikke alltid alle kan jeg avsløre. Det en mild leveregel. Nei, det som gjerne har skjedd da jo at du har kanskje møtt denne programlederen som var oppe her I sted, og så har du liksom forsøkt å gi svar, men du bare skjønner at jeg burde bare, ja, jeg klarte ikke å komme ut av det. Og så det jo liksom også noen ganger sånn at vi går jo, eller som ofte så går vi jo inn I studio og tenker, her har jeg lyst til å få frem saken min, målet jo ikke først og fremst å ikke svare på spørsmålene, men det kanskje litt andre innganger, litt andre premisser som blir lagt og det programlederen sin absolutte ja, det har man lov til som programleder men det kan jo gjøre at vi ikke alltid får frem akkurat de poengene som vi også helt legitimt tenker viktige da men det nok oftere at du ordentlig misfornøyd når du har kjørt deg fast I sporet med programlederen enn med mot debattanten, tror jeg. Hva gjør at du blir frustrert, Listhaug? Nei, altså, man føler jo av og til at man, nei, dette fikk jeg ikke helt til, men det som vel litt rart nok en gang at av og til jeg gått ut og var fornøyd, og så har jeg sett debatten etterpå, og så blitt misfornøyd, og motsatt, at jeg følte at nei, dette gikk skikkelig dårlig, og så ser jeg på det etterpå, og så, jøss, dette var noe egentlig bedre enn jeg tenkte. Sånn at det ikke alltid den følelsen du sitter med etterpå stemmer, og da gjelder det jo også å ha folk rundt deg som kan gi deg ærlige tilbakemeldinger. For det aller viktigste for meg, I hvert fall I sånne typer debatter, det å lære av de feilene man gjør, og rett og slett bli bedre av å studere og se på hvordan man gjør det. Torbjørn Røisøksen, I 2008 så skrev du en artikkel I Samtiden, som du kallet kommentariatets diktatur. Der slo du fast at den politiske journalistikken syk. Den overflatisk, den lir av skandalerytteri og et kommentatorvelde. Kunne du sagt det samme I dag? Jeg hadde veldig stort oppmerksomhetsbehov på den tiden. Jeg skrev den for øvrig sammen med Audun Lysbakken. Nei, altså jeg tror, jeg ville nok ikke vært like krass I dag faktisk. Og det litt pussig, for at deler av den politiske debatten har åpenbart blitt mye hardere. Mye tøffere. Samtidig så tror jeg nok den politiske journalistikken, selv om den har blitt tappet for ressurser, altså det ikke noen tvil om det, mediehusene I Norge sliter og blør, kanskje ikke så mye NRK som andre, men like fullt, så tror jeg politiske journalistikken også har, den har I hvert fall ikke blitt verre de siste 10-15 årene, og en av de tingene som vi kritiserte I 2008, det var at NRK hadde lagt opp sånne valgkampprogrammer som var, tanken var at folk synes politikk så kjedelig, så vi må dunke på med masse annet enn politikk. Og det gjorde jo bare at alle som synes politikk var litt interessant, som jo ganske mange når det valgkamp, synes at dette var I hvert fall kjedelig. Vi liksom, den gangen så var det sånn, det var, hvis du vil ha Tande-P, så kan du se på Tande-P, du trenger ikke ha det oppi den politiske debatten din. Men har den politiske journalistikken blitt mer seriøs? Har den blitt mer ordentlig? Altså skandalepreget, kommentatorvelde, alle disse tingene kunne du egentlig sagt. Jo, altså du kunne sagt mye av det samme I dag, men jeg tror nok at særlig på en del sånn alvorlige saker, så tror jeg pressen lærte mye av for eksempel Tore Tønne-saken og den type ting. Og så det jo sånn at politikk skal jo være litt spill også. Altså, man må ikke snakke om det. Jeg føler av og til at man må ikke bli sånn så fin at det sånn vi må bare snakke om saker, og vi må snakke om det så teknisk som overhovedet mulig, og ikke noe lidenskap, og ikke noe maktkamp, og ikke noe... Skal jo være det også. Det en del av politikken, det. Jeg tror du enig. Ja, og vi synes jo det gøy å møte hverandre I debatt. Altså det å faktisk få lov til å diskutere de ulike sakene som vi opptatt av, og som grunnen til at vi politikere og I politikken. Men jeg leste den kronikken som de skrev nå, og jeg tenkte faktisk når jeg leste den at jeg ikke kjente meg helt igjen I det. Og jeg jo relativt fersk I politikken sånn sett, og opplever egentlig at nå har du begynt å gå I en retning der du får flere debattflater igjen. Det kjempebra. Vi veldig privilegierte
liksom få komme I de debattstudiene der du har liksom godt forberedt programledere som kan saken du merker de har forberedt seg og som tilrettelegger for at vi kan ha de debattene av og til med eksperter inn også som faktisk bidrar til gode debatter. Så det jo klart noen ganger så det for korte debatter men det merker man jo og det tror jeg altså du ser nå når flere partier tar I bruk podcaster og flere egne flater det nok også sånn et uttrykk for at vi også ønsker I større grad å kunne snakke I lengre setninger og trekke noen større resonemanger da. Og det skal man ikke se bort ifra heller at det litt viktig for den videre politiske samtalen og debattklima I Norge da. Men ja, fordi at du nevner da egne podcaster og egne flater og Sylvi Listhaug, du bruker jo blant annet Facebook veldig aktivt betyr disse egne flatene at tradisjonelle medier som oss da blir mindre viktig? Nei, absolutt ikke. Det veldig viktig å være I de tradisjonelle mediene. Men det klart, gjennom å ha en egen kanal på den måten, så får du muligheten til å svare opp ting veldig raskt, til å generere saker selv som sprer seg til mediene, til å svare velgerne dine på innspill de måtte ha, sånn at det blir en helt annen dynamikk i kontakt med velgerne som har gitt politikerne et nytt virkemiddel. Men samtidig så har det blitt mye vanskeligere. Altså, jeg husker på starten når jeg holdt på, så var det jo masse debattflater. Du gikk I den lysløypa, kaltes det den gangen, fra studio til studio og sånn. Den gangen var det jo mye enklere å skape seg et navn I politikken. Nå jo mediebildet mye mer fragmentert, mediene holder på med mange forskjellige saker. Det å skape seg et navn mye vanskeligere I dag enn det var for en del år siden. Og så det jo denne diskusjonen om polarisering. Og jeg mener jo det kjempebra at oss har ulike meninger. Det jo derfor oss ulike parti. Og det var veldig interessant, for NRK gjorde en sånn undersøkelse på dette med polarisering, for eksempel innvandringsdebatten. Det man kom frem til var jo at polariseringen var mye verre før enn det den I dag. Så du frykter ikke polarisering I det hele tatt, du? Jeg mener det at å skal ha diskusjoner om temaer vi uenige om, det vi satt til alle tider. Og det var jo sånn tidligere, altså når Carl I. Hagen stod og holdt taler, så stod den her med politifolk foran han, som tok imot egg og tomater og det som måtte komme hans vei. Ikke sant? I dag så slipper oss nå heldigvis det. Håper ikke jeg har sett noen griller I hodet på noen nå. Men ikke sant? Det noe med det da, at det blir hauset veldig opp. Og jeg mener det bra at oss har en god politisk debatt, og at oss ikke blir sånn som I Sverige for eksempel, der altså det et forferdelig debattklima I denne type spørsmål langt verre enn det var I Norge nok en gang så det håper jeg dit håper jeg aldri kommer og der må vi takke for gode råd og litt ros og litt ris tusen takk Torbjørn Røe Isaksen, Sylvi Listhaug og Kari Elisabeth Kaski